Du spør hvorfor det noe poeng å lære om verdenshistorien. For meg jo det selvsagt nærmest selvinnlysende, men det jo sånn at det har alltid vært nyttig å kunne noe om hva som skjer rundt om i verden. Men etter min mening det nå blitt absolutt nødvendig. Nå det sånn at de første civilisasjonene de oppstod for 5000 år siden. Det i det hele tatt relevant å kunne noe om dem i dag for å diskutere statens legitimitet, hvor den oppstod, så må man altså gå tilbake 5000 år. Når det gjelder Ming-dynastiet og Kinas utvikling, så dreier det seg også da om å se det elvesystemet og det økologiske konteksten som gjorde langt til grunnlaget, og som var så å si, forutsetningen for at du fikk en så sterk statsmakt som du fikk i Kina. For at dette var en statsmakt som var nødt til å holde på plass og kontrollere elver som var vanvittig vanskelig å kontrollere, samtidig som hele befolkningen levde av det, fordi den drev jo med risproduksjon. Og det var det som var grunnlaget til at befolkningsveksten i Kina kunne være så fantastisk i forhold til veldig mange andre land. Men alt dette krevde da altså at du hadde en stat som kunne organisere samfunnet. Plutselig, så å si, var det en liten utkant i Nordvest-Europa, England og Storbritannia, som ble den dominerende økonomiske og politiske makten i verden. Hva skjedde akkurat? Da verden gikk fra å være dominert av jordbrukssivilisasjoner i tusenvis av år, til at man så å si gikk inn i den industrielle tidsalder. Alle som så på verden rundt 1500 ville sagt at det var en helt usannsynlig utvikling, fordi at da ville man jo tro at det var Ming-dynastiet, eller osmansk imperie som ville stå i spissen for en sånn revolusjon. Hvorfor i all verden var det England som tok ledelsen? Det et uhyre sentralt spørsmål, fordi at hvordan du besvarer det har betydning for hvordan man tenker om verden i dag. Enten det sånn, at det var helt legitimt så å si at det var England og Europa som vant, fordi at de hadde de mest moderne, liberale, vitenskapsorienterte ideene om hvordan samfunnet burde organiseres og hvordan mennesker burde forholde seg til naturen. Og dermed lyktes de. Mens andre vil da si at nei, det skyldes ikke noen spesielle europeiske, politisk-kulturelle særtrekk. Årsaken til at Vesten lyktes, det var at de var bedre enn de andre, altså bedre enn en Ming-dynastiet, bedre enn spansk imperium, til å etablere en verdensorden som var urettferdig, men som tjente Vesten. Enten i form av slavehandel, kolonisystem, og så videre og så videre. Altså, at den moderne verdensorden, tvert imot å være illegitim, grunnleggende illegitim. Den basert på ikke spesielt liberale politiske ideer, eller på spesielt demokratiske, moderne institusjoner, men basert på grådighet og utbytting. Ulike fortolkninger som eksisterer, og som man må forholde seg til, og som man må tenke over på en måte som konstruktiv, som kan forhåpentligvis da føre til mer samforståelse, men også mer forståelse. Og industriell revolusjon jo nå blitt spesielt sentralt, også fordi at den jo kan knyttes til denne samtidshistoriske ideen om at menneskeheten står på kanten av stupet. Og man står på kanten av stupet fordi mennesket etablerte et økonomisk system og en form for modernitet som innebærer at naturen ble grovt utnyttet, og at særlig moderne samfunnet basert på bruk av fossil brensel. Det å diskutere altså fremveksten av moderne verden historisk innebærer derfor at synet på samtiden vil bli influert av hvordan man forstår historien.